Kjære alle sammen, gratulerer så mye med dagen. I dag feirer vi friheten, grunnloven og landet vårt. Grunnloven som sikrer norsk selvstendighet og demokratisk utvikling ble skapt på Eidsvoll i 1814. Grunnloven dannet grunnlaget for rettsstat og et folkestyrt Norge. 10. april 1814 kom de 112 valgte utsendingene sammen til Riksforsamlingen på Eidsvoll Verk. Fra første dag var Riksforsamlingen splittet i to partier. Selvstendighetspartiet, som ønsket full selvstendighet for Norge, og Unionspartiet, som mente at det var mest hensiktsmessig å gå i union med Sverige. Disse menn bygde opp grunnloven vår på idealer som frihet, likhet og brorskap, og sist, men ikke minst, på kjærlighet til sitt fedreland. Evenes kirke er en valgkirke, og valgkirke er et begrep som ble brukt om de 300 kirkene som ble brukt som valglokaler under valget til Riksforsamlingen på Eidsvoll. Kirken ble brukt fordi at det var det naturlige sentrum for det offentlige liv i fleste steder i landet, og fordi prestegjeldene var grunnenheten i valgordninga. Mange av kirken har gått tapt siden 1814. Det er rundt 190 av valgkirken som er bevart, og deriblant vår nydelige kirke her på Evenes. Selv om det var valg akkurat her på Evenes i 1814, så rakk ingen som ble valgt som utsending å delta på Eidsvoll. De lange avstandene gjorde at valget skjedde for sent til å nå Riksforsamlingen. Postgang og instrukser var nå én ting, men her i Nord-Norge måtte sognepresten pent finne seg i å vente til mannfolkene var kommet hjem fra vinterfiske. Først i Lofoten og senere i Finnmark, før lokalvalg kunne holdes. Men en som ble valgt som utsending og deltok på Eidsvoll i 1814, var Helmer Andersen Gjedebo. Helmer Andersen Gjedebo ble født 19. februar 1876 i Orkdal. I 1814 var han sersjant i det andre trondhjemske infanteriment og ble valgt til utsending til Riksforsamlingen på Eidsvoll. Han stemte på Selvstendighetspartiet. Gjedebo gifta seg med Marie Larsdatter Lykke, og de fikk 5 barn. Marie døde i 1850, og etter ei tid flytta Helmer til sin sønn Lorentz på Liland, hvor han døde 26.9.1854. Han ligger begravd her, og denne Eidsvollsstøtta er reist til ære for han. Det var bare menn som var statsborgere og som kunne stemme i 1814, gitt at de oppfylte visse krav. Allmenn stemmerett for menn ble innført først i 1898, og kvinner fikk stemmerett i 1913. Nesten 100 år etter at grunnloven ble bygd. Vi lever i et fritt land hvor vi har frie valg, talefrihet og likestilling. Dette er ting vi må sette pris på og være stolt av. For alle har ikke disse privilegiene. Mange mennesker lever i frykt for krig, overgrep og sult, og mangel på de mest grunnleggende tingene i livet. Alle har ikke en hverdag hvor de har mulighet til å gå på skole eller å få den maten de trenger for å overleve. Det har vi i Norge, og det kan vi takke de som grunnla og kjempa for landet vårt. La oss sette pris på hvor godt vi har det her hos oss, og ta vare på den friheten som våre forfedre kjempa så hardt for. La oss gjøre denne dagen minneverdig og til glede for alle. Vær stolt av flagget vårt og Norge. I dag minner vi Helmer Andersen Gjedebo, en av de 112 som bygde grunnloven på Eidsvoll, 17. mai 1814. Kjære alle sammen, gratulerer så mye med dagen.